Hallo alle sammen og velkommen. God ettermiddag. Mitt navn Bjørn Benz og jeg kongens lege. Vi har innkalt til dette treffet i dag fordi at vi i dag har lagt inn en permanent pacemaker på Hans Majestet Kongen. Årsaken til det vel relativt kjent, men jeg tenkte likevel at det kan være greit å si noen ord om det. Kongen har jo hatt en infeksjon som også påvirket hjertet. Og vi så jo da etter hvert som dette sykdomsforløpet har gått frem at det ble et behov for å legge en permanent pacemaker. Det ble i dag gjort vellykket, tok ca. en times tid og ble utført av Erik Kongsgaard, et ganske klingende navn i denne sammenhengen, og en som heter Stian Ross. Og det takker de for hva de har gjort, og sykepleierne som hjalp til i laboratoriet. Jeg tenkte at det kunne være fornuftig å si litt om hva en pacemaker-innleggelse egentlig innebærer. At jeg forklarer dere det, selv om jeg ser at flere allerede har vært ute og forklart det, så har jeg lyst til å gjøre det også. Det er slik at en permanent pacemaker, den innføres på den måten at man først ser om blodåren som går fra venstre arm og under kragebeinet og ned til hjertet, om den åpen, så man setter litt kontrast til den blodåren. Når det gjort, så setter man lokalbedøvelse under kragebeinet. Egentlig ganske lite, men det kan svi litt. Og så bruker man en kniv, og så lager man en liten lomme under huden på pasienten. Fra den lommen så stikker man en nål inn i den blodåren man da har framstilt, og så fører man inn to kabler, eller to elektriske ledninger, hvor den ene går til høyre hovedkammer, mens den andre går til høyre forkammer. Så kobler man disse to ledningene sammen med det som egentlig er selve pacemakeren. Og jeg tok med meg en sånn en. Det er en liten dings rett og slett, sånn som dette her, med batteri. Det er egentlig en liten computer. Og så kobler man ledningene som vi da har lagt ned i hjertet, inn i denne. Så dytter man det ned i den lommen som man allerede har laget, og så syr man igjen. Og så legger man på bandasje, og så er jobben gjort. Sånn fungerer det. Dette gikk, som jeg sa i stad, veldig fint. Kongen er tilbake på sitt rom her på sykehuset, og var våken under hele inngrepet, og naturligvis også fortsatt våken. Skal jeg sende denne rundt? Er det noen som vil ha den i hånden, så gjør jeg gjerne det. Jeg tror faktisk jeg gjør det. Vi gjør i hvert fall det med studenter. Ja. Så synes jeg også kanskje det kan være klokt å si litt om de siste 2 ukenes hendelser. For jeg så på kalenderen, det er faktisk i dag nøyaktig 2 uker siden. Det var tirsdag 27. februar. Kongen ble syk og ble lagt inn på et sykehus i Malaysia. Kongen ferierte i Malaysia, og den tirsdagen så ble han akutt syk. Og man så seg nødt til å legge han inn på det lokale offentlige sykehuset, hvor man mistenkte ganske raskt at kongen hadde en infeksjon. Og da er det slik at når personer som nesten er 90 år blir lagt inn på sykehus med en infeksjon, så er det alltid alvorlig. Bare så det også er stadfestet, men de var svært dyktige på dette sykehuset, satte i gang behandling, korrekt behandling med det samme, slik at tilstanden snudde til det bedre. Jeg fikk jo dette her over telefon, men da jeg hørte at han ble lagt inn med en infeksjon, så tenkte jo jeg, som jeg nettopp formidlet, at 90-åringer nesten, eller 87-åringer med infeksjon som legges inn på sykehus, da må vi få oversikt, så jeg valgte å dra ned for å kunne få oversikt over situasjonen. Og det tok meg litt over 24 timer å komme ned fra Oslo og ned dit. Det er en veldig lang tur, altså med 3 ulike fly og slikt, og det som er da. Så da har jeg i hvert fall fått forklaring på det. Det var først da jeg var der nede, jeg synes jeg kunne se med egne øyne hvordan situasjonen var. I dagene som gikk der nede, så var kongen i stadig bedring, men etter hvert så fikk vi en mistanke om at det kunne bli behov for pacemaker, for vi så at hjertefrekvensen til kongen var for lav, rett og slett. Og det er ikke gunstig i en slik infeksjonssituasjon, for det pumper hjertet lite blod, så går det utover egentlig flere organer. Så vi ga han medisiner i starten for å holde pulsen oppe, men så etter hvert at vi var nødt til å legge inn en midlertidig pacemaker da, som bro til den dagen i dag, hvor han da fikk en permanent. Og hvorfor har vi ventet så lenge med dagens inngrep? Jo, for vi har hatt infeksjonskontroll hele tiden, men infeksjonen må være sanert før man kan legge inn da en permanent pacemaker. For det å legge inn en pacemaker permanent med en pågående infeksjon, det er det samme som å utsette personen for en stor infeksjonsfare. Og hvis man får infeksjon i et slikt anlegg, så er det faktisk ganske alvorlig.
Så det heller forklaringen på det. Så vi jo at som sagt, dette behovet for pacemaker var til stede, så det ble lagt inn på sykehuset der nede. Det mener jeg var lørdag, dagen før hjemreise. Det var også for å trygge hjemtransporten. Og jeg så tidlig der nede at vi kunne ikke bruke returbillettene så bestilt for kongeparet. Så det å ta en kommersiell flight hjem, det var uklokt. Vi trengte en syketransport. Og da var vi heldige ved at regjeringen ved statsministeren tilbød seg å sende dette SAS-flyet som er omtalt. Og den turen gikk også veldig, veldig bra, selv om det er en lang tur. Og jeg må få lov til å benytte anledningen for å takke de som jobber i SAS og de i Forsvaret som var med oss på denne transporten, for dette var en fin tur. Fra Gardermoen og inn hit så gikk det jo fint, så vi hadde følgere. Kongen ble lagt inn her på Rikshospitalet, hvor vi egentlig fortsatte den behandlingen som ble startet av de dyktige legene og sykepleierne nede i Malaysia. Så kongen har vært i stadig bedring, og så vi jo at i dag var det nok et egnet tidspunkt for å legge inn denne pacemakeren. Og gangen videre i dette nå at jeg tipper at kongen blir værende her et par dager til ut fra en helhetsvurdering før han reiser hjem. Og etter det så må nok han være sykemeldt en tid, og jeg tror det er fornuftig at kongen er sykemeldt til godt over påsken. Det er min tanke. Husk at man har et sår her også. Man må gå med bandasje i alt til 2 uker, og vi må passe på at dette her er vellykket også i de lange løp, og at man blir rehabilitert. For dette handler jo ikke bare om at man har fått en pacemaker, kongen har hatt en infeksjon i tillegg. Jeg tror da at jeg egentlig har vært gjennom hele hendelsesforløpet, hva vi har gjort i dag, og hva som har skjedd de siste 2 ukene. Jeg stiller meg selvfølgelig tilgjengelig for spørsmål, men jeg har lyst til å si en ting i forkant av det, og det er at jeg er jo ansatt som helsepersonell og lege, og da er jeg veldig bundet av taushetsplikten. Og da må jeg først og fremst forholde meg til kongen og til familien til kongen. Så forstår jeg at når vi snakker om et statsoverhode, så blir landet og Norge også på en måte slags pårørende. Men det er noe som heter personvern også for statsoverhoder, så det må jeg forholde meg til. Så jeg kan komme til å skuffe dere med å ha litt kjedelige svar, men dere får ha meg unnskyldt. Tusen takk, Bjørn. Da åpner vi for spørsmål. Start med NRK, deretter til. Hvor alvorlig syk var kongen? Det er slik at, som jeg sa, at når personer som nesten er 90 år legges inn med infeksjon på sykehus, så er det alvorlig. TV 2, deretter NTB. Hva slags helseundersøkelser ble det gjort av kongen i forkant av reisen? Har du ansvaret for det, og vil du i ettertid si at det ikke var klokt at han reiste som allmennprestise? Det gjøres alltid risikovurderinger før både private og offentlige reiser. Så er det en helhetsvurdering som ligger til grunn for avgjørelsen for at man reiser. Det var også vurdert hva slags helsetilbud som var på dette stedet. Det var faktisk et veldig godt helsetilbud, og jeg synes egentlig denne saken viser at dette er kjempegodt håndtert av de på det lokale sykehuset. Og tilstanden til kongen var selvfølgelig i orden før han reiste på denne ferien. NTB, deretter Aftenposten. Hva slags infeksjon var dette, hvor i kroppen satt den, og hvordan påvirket den hjertet? Dette er et veldig godt spørsmål, og nå er jeg skuffet, for vi har ikke fått svar på hvor infeksjonen kom fra. Og det skjer i noen sammenhenger, og noen kommer inn på sykehus med alvorlige infeksjoner, så er det ikke alltid vi får blodprøvesvar på hverken hvilken bakterie det er, og da heller hvor den kommer fra. Men det man gjør da, at man nærmest skyter med kanonskudd mot infeksjonen, for vi skjønte det var en infeksjon, så man skyter med veldig bred antibiotika, og så vi at det var respons på det. Aftenposten, deretter Dagbladet. Har det på noe tidspunkt disse 2 ukene vært fare for kongens liv? Som jeg sa, så er det slik at når man blir innlagt i den alderen kongen er med en infeksjon, så er det alltid alvorlig. Dagbladet, deretter Nettavisen. Vil denne operasjonen påvirke kongens arbeid fremover på et vis? Da tenker du på dagens operasjon, ikke sant? Hvis ikke jeg misforstår. Ja. Nei, det vil det overhodet ikke gjøre. De rådene personer som har fått lagt inn en pacemaker får, er i hovedsak å ikke ha fuktighet på såret, for det er jo et kutt, ikke sant, som man har sydd igjen. Og så får man beskjed om å ikke drive med padleøvelser og løfte armene for høyt. Så det blir ikke noe padling i Oslofjorden nå.
de første 2 ukene. Da er det Nettavisen, og deretter VG. Dere sier han er i god form. Kan du si noe mer om hva humøret hans er? Er han sliten? Det er jo slik at når man har vært på sykehus i 2 uker, så blir man jo noe preget av det. Men jeg kan ikke se at han Jeg har bare sett en progresjon en vei, at det bare går bedre og bedre. VG, deretter, og det siste spørsmålet da, til Petter. Ja, jeg lurer på også hvordan vil kong Harald følges opp fremover? Da for det første nå så vil han jo fortsatt være her 2 dager, vil jeg tro, kanskje 3, men jeg tipper 2 da, skal jeg være ærlig. Og da er det slik at han mobiliseres, som vi kaller det. Det betyr at man kommer seg ut av sengen og øver på å gå igjen og slikt inn, og det er han i gang med for lengst. Så det har ikke vært noe problem. Og så blir jo oppfølgingen av den pacemakeren da, det blir jo å se at såret tilheles, og at vi ser at computeren da, som jeg viste dere, at den virker som den skal, og det gjør den nesten alltid. Så det er ukomplisert, altså. Det siste spørsmål til Petter. Tusen takk alle sammen. Takk skal dere ha.